Han er på bra skuddhold, Petter. Men han må nærme seg litt mer. Og det er sju mann foran. Det er sju mann foran han. Han må avansere forbi noen før den siste svingen. Ja, han avanserer litt på utsiden her. Ja, han jobber veldig bra i lettpartiet. Når Petter vant sin første verdenscup-seier her i 06, så slo han jo Teichmann og Angri som leder nå i spurten. Oppe på fjerde plass nå. I rygg på Hellner, som han frykter mest. Det er en fin posisjon. Angrer, Hellner er rimelig gode spurtere, men Petter skal være bedre. Bauer har ingen sjans. Blir en ny massespurt i fallen. Se da. Han avanserer. Har jo dobbelt fart av resten gjennom svingen. Og opp de siste 200 meterne på siden av Tobias Angrer. Slak motbakke opp til Bård. Og Hellner er litt innestengt. Det her er Petter Northug som har kommandoen. Som viser seg fram for det svenske publikum. Ingen følger han. Ingen i verden følger Petter Northug i en spurt. Han viser det nok en gang og vinner denne etappen. Foran det svenske publikummet. Herlig! Og Hellner klarer ikke å komme opp. Det blir null bonussekunder på Hellner. Spørsmålet er om Petter Northug avgjorde hele minitoren allerede på lørdagen her. Han festet i hvert fall grepet betraktelig. Og skal nå ifølge vår liste lede med 40 sekunder i sammendraget på Markus Hellner. Han har 1.19 på Tobias Angrer.